Takk, da må jeg bare takke egentlig for en god redegjørelse også fra statsråden. Fordi i høringen så ble også vi, så fikk vi også lagt frem utfordringer for fredning av kvenske kulturminner. At det er en utfordring, spesielt i samiske områder, der kvenske kulturminner normalt skal fredes etter kulturminneloven 15, 19 og 20. Dermed har ikke den samme automatiske fredningen som samiske kulturminner. Komiteen registrerer at departementet i denne omgang ikke fant det naturlig å fremme forslag knyttet til kvenske kulturminner. Likevel så har komiteen foreslått at utfordringer knyttet til kvenske kulturminner bør drøftes i den varslet kulturminnemeldingen. Komiteen har også registrert at det pågår et arbeid hos Riksantikvaren der kvenske kulturminner er et av satsingsområdene for Riksantikvaren sitt arbeid. Og jeg tror jeg snakker for en samlet komité når jeg sier at det er ønskelig at vi i størst mulig grad skal kunne ta vare på, viktige kulturminner, og at kvenske etterkommere skal få kunne ta vare på sine kulturminner. Vi erkjenner at det er en spesiell utfordring med feilmerking, som også representant Østegård tok opp, feilmerking av kvenske kulturminner, spesielt i samiske områder, fordi bruksgjenstander og verktøy har vært svært like, men har hatt forskjellige fredningsmuligheter. Så selv om lovproposisjonen handler om å redusere et litt for sterkt vern av samiske kulturminner, så håper jeg at denne behandlingen kan være med på å bidra til et løft for kvenske kulturminner. Takk.